President, det var når representanten Kolberg sier at Stortinget bestemmer. Selvfølgelig bestemmer Stortinget, men det er nettopp det eierskapsprinsippet også dreier seg om. Vi bestemmer sammen med andre, og vi, i eierskapsmeldingen så legger vi faktisk rammene rundt hva Stortinget har som forventninger, og hva landets nasjonalforsamling har forventninger til selskapenes styrer. Men vi har etablert da ansvarsforholdene nedover, sånn at også andre kan være medeier sammen med staten. Det er nettopp det som jeg synes er litt grunnleggende når man diskuterer utenfor at det er Stortinget som bestemmer. Her er det faktisk andre som også er med sammen med oss. Og igjen så er jo ikke VimpelCom direkte, eller noe selskap som vi er direkte engasjert i, det er gjennom Telenor. Kolberg? President, ja, det er også et argument. Det var bra at Gundersen tok opp dette, for jeg hadde ikke tid, men jeg skal komme tilbake til det litt senere kanskje også, men jeg skal si det nå. Jeg forstår ingenting av at det er et problem for private aksjonærer at Stortinget bidrar til å holde orden på at det ikke foregår korrupsjon. Jeg forstår ingenting av det. De burde være glad for det. Og jeg legger merke til at det er ingen private aksjonærer direkte som har uttalt seg negativt om Stortingets opptreden. Det er noen representanter for dem, ja vel, men jeg har ikke hørt det. Og jeg forstår ikke at det kan være et problem. Jeg har hørt at børsdirektører og andre sier at dette kan være et problem for aksjekursen til den norske statlige aksjekursen, eller for at de ikke vil investere. Jeg har det å si om det. Den private kapitalen som ikke vil gå inn og investere i selskaper, som da eventuelt er håndtert sånn som vi nå håndterte, de kan bare holde seg borte. Ja, president, det er da ingen som har sagt at det er et problem at staten bekjemper korrupsjon. Snarere tvert imot, jeg tror det er full støtte blant alle. Men man må jo respektere de beslutningsorganer som faktisk er. Og det er det jeg spør om representanten Kolberg fullt ut forstår, at det er faktisk andre eiere som også skal ha sitt ord med i dette her. Og det er derfor jeg poengterte at eierskapsmeldingen er så sentral, for der har vi sendt ut i full åpenhet hva våre forventninger er til selskapene, sånn at alle medeiere, alle ansatte, alle långivere, alle som har noe med de selskapene å gjøre, vet hva vi forventer av selskapet, så det er da ingen som har sagt at det er noe problem. Men vi må respektere de reglene vi selv har satt opp for å håndtere det. Det har vi påpekt. Ja, vi respekterer fullt ut det, men igjen opplever vi, president, det jeg påpekte i mitt siste innlegg nå. Og hva var det? Det er at representanten Gundersen, som alle andre som snakker som han gjør, ser bort fra at det er ikke vi som har brutt reglene. Det er i dette tilfellet de som ikke har informert sin hovedeier om et betydelig brudd på Stortingets vedtak som de har pålagt å følge. Og hvorfor er det ikke konsentrasjon om den delen av saken, i stedet for konsentrasjon om at vi har hatt et engasjement i dette som har utløst dette spørsmålet og som har vært med på å avdekke det? Hvorfor driver man på med dette på denne måten? Jeg sier igjen det som jeg sa fra talerstolen. Det er nemlig det at det har ingen annen hensikt enn å forsøke å redusere den folkevalgte maktens mulighet til å kontrollere Stortingets egne vedtak. Det får da representanten Høyre stå for. Jeg står ikke for det, og derfor har jeg stått i front for dette gjennom disse to årene. Og vi er kommet dit at Høyre er alene om disse forståelsene i salen. Gundersen? President, vi blir nok neppe helt enige om det, men det bringer meg litt til Åser, for det jeg prøvde å gi uttrykk for i hvert fall var at jeg har full tillit og full forståelse for det som skjedde da den tilliten ble brutt. Og det er nettopp det som er så viktig. Da kom det fram at det var tilbakeholdt informasjon. Det fikk sin konsekvens. Og det mener jeg er riktig. Når man har fått tillit, så skal det også få en konsekvens når tilliten brytes. Det tror jeg det var stor forståelse også blant eierne for at da måtte det få den konsekvensen det fikk. Sånn at bare sånn at ikke det står igjen som en misforståelse, for det er åpenbart hvem som har brutt
tillitsrekkefølgen her. Det var Telenor som ikke informerte. Men igjen, dette jo en av, og som også advokat Knudsen var inne på i høringen, det en av de mest sentrale og vanskelige spørsmålene styremedlem har å forholde seg til. Når skal man gå videre med informasjon, og hva slags type informasjon skal man gå til eierne med? Ja, og jeg må bare si til det, til alle styremedlemmer via representanten Gunnarsen og Stortingets talsvor, hvis man ser at det foregår korrupsjon, så er det ikke noe tvil om. Det er ikke noe å diskutere. Da er det bare å gå videre med den informasjonen. Og det er det som er saken, realiteten i denne saken. Og det er det de ikke har gjort. Og hvorfor ikke Høyre legge vekt på det først og fremst, i stedet for å drive og diskutere med oss at dette her skulle vi egentlig ikke gjort på denne måten? Det har ingen annen hensikt, jeg sier det igjen, president, og det er meget alvorlig at regjeringspartiet forsøker å minimalisere og bygge ned den folkevalgte autoriteten når det gjelder å følge opp sine egne vedtak. Det er en meget alvorlig historie som begynner snart å bli like alvorlig som sakens realiteter, fordi at her har vi egentlig spørsmålet er hvem er det som bestemmer i Norge? Og det gjør vi som er stortingsrepresentanter, og når vi mener at det er riktig å håndtere dette på denne måten som vi gjør, så mener altså alle partiene i denne salen, unntatt Høyre, at dette er riktig måten å gjøre. Gundersen. President, og det er vi helt enige om. Det er klart, hvis et styremedlem får informasjon av denne type art, så skal man gå videre til eieren, og det er nettopp det som skjedde. Det hadde man ikke gjort, og dermed så fikk det tillitsbruddet, det fikk den konsekvensen det fikk. Holberg? Ja, det vil jeg bare si at det er bra, fordi det er mulig, nå skal jeg si at være så romslig at jeg skal si at det er mulig at jeg misforstod Tetzschner på dette, men han hadde en kommentar i sitt første innlegg under henvisning til, citat, Åser er jo blitt hengt ut. Ja, han er blitt hengt ut, men hvorfor er han det? Han er hengt ut fordi han har gjort det han har gjort. Og det lar seg ikke rett, og det er ikke nødvendig å prøve å oversnakke det, eller å gjøre det til noe penere enn det det har vært. Jeg, for min del, støtter statsrådens handlingsmåte på fullt ut på dette området her.